Stavanger, the most beautiful city in the world. Dagen starter kanskje fint i Vestlandets hovedstad. Men dere må bare forberede dere på regn. Det kommer mye regn. Mye, mye regn. Temperaturen i dag vil være 18 grader. Det er ikke akkurat sommertemperatur. I morgen skal den være 17, men det skal være regn da også. Og det skal være generelt mye regn. I Spania skal det generelt ikke være noe regn i det hele tatt. Det er heller ikke så veldig varmt som det har vært. Og varmen er på retur, så det blir normale temperaturer i løpet av et par dager. Ha en riktig god søndag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hetenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.